Dette her er kosten man pakker sekk til overnattingstur. Vi kan se her at vi har litt forskjellige ting, litt forskjellig utstyr. På venstre siden av deres så ser vi ting som er størst og tyngst. Det er ting vi trenger sist når vi skal på leir, og det trenger vi ikke å ta opp med en gang og ha lett tilgjengelig sekken. På høyre siden så ser vi ting som er lett å ha med, og kjekk å ha med hvis det trengs fort. Matsett, drikkeflaske, litt tursjokolade og et kart hjelper mye. Når vi pakker, så er det viktig å ha det som er størst og tyngst nederst. Derfor pleier jeg å ha soveposen min nederst, fordi den er litt tyngst, den tyngste av det jeg har. Og det er fordi at det skaper god stabilisasjon. Fordelingen av vekta blir bra, og så får du et godt tyngdepunkt på hoftene. Og det er jo selvfølgelig veldig viktig å bruke hoftebeltet når du går på tur. Så tar jeg liggeunderlaget med soveposen, for det også trenger ikke før sent på kvelden. Og toalettsakene. Oppi her har jeg myggmiddel, tannkrem, tannbørste, toalettpapir og deodorant. Så pleier jeg å gå videre til klæret. Her har jeg litt diverse, ekstra skift, ull, regntøy hvis jeg trenger det, og litt sånn. Det setts over der, men kan også være kjekt å ha et par sokker lettere tilgjengelig. Så går vi videre til mat og stormkjøkken. Det var jo også en del, så derfor pleier jeg å ha den ganske godt nede i sekken og nærme ryggen. Gass, lurt å ha med. Og mat. Når vi beregner mat, må vi beregne mat til i hvert fall 3 måltid om dagen. Slik at vi ikke sulter på tur. Det er viktig med god energi når vi er ute og går. Så begynner vi på toppen. Her setter jeg førstehjelpsgrenet mitt, så det er godt tilgjengelig. Man kan også sette det i en av sidelommene hvis det er ønskelig. Her i sidelommene setter jeg mitt matsett. Oppi her har jeg en børse med salt og litt krydder, kopp, bestikk og 2 fat. Jeg setter også drikkeflaska mi med vann. Det er kjekt også å ha i hvert fall 1 liter vann når vi skal på tur om dagen. Men hvis det ikke går inn, og det spørs også på temperaturen. Hvis det er veldig varmt, er det kjekt å ha mye mer vann. I topplokket skal vi ha de mest nyttige tingene våre. De vi bruker skal være kort tid å finne, og de vi kommer til å bruke mest en gang vi kommer på leir. Her har jeg kartmappa mi, over kjent terreng og terrenget vi skal gå i, og kompasset mitt. Dette skal vi bruke når vi går på tur, og nærmest en gang vi går i marka, så er dette her en fin plass å ha det i mellomtiden. Så er det sag og kniv når vi kommer på leir, finner ved, og generelt kniv til mulige til ting som deler opp i tau og spikking og lignende. Så, kanskje viktigste i sekken, en sjokolade eller annen godteri, for turgodteri er veldig viktig for å holde moralen oppe og gi det ekstra lille kicket når vi går på tur. Og sånn pakker vi sekken.